For eksempel hvordan vi legger inn makro i Ragnarok vår. Først så må vi legge til den utviklerfanen som jeg har der. Og det gjør vi på fil, alternativer, tilpass bånd. Og på høyre siden her, så er den setter utvikler. Den haker de av og trykker OK. Da vil de ha den der. Vi skal lage en makro som setter dato for oss. Og først så må vi finne hvordan vi gjør det. Så markerer vi i aktiv celle, velger formelen, dato og klokkeslett, og i dag. Sånn. Når vi vet hvordan vi gjør det, så skal vi ta opp, gjøre et opptak da, av den makroen som vi skal gjøre. Da går vi på utvikler, registrer makro. Vi kaller den sett dato og beskrivelse, som for eksempel. Så det er ikke lov å ha mellomnavn i makronavn. Da gjør vi det samme som vi gjorde i stad. Vi har en celle, går på formelen, dato og klokkeslett i dag. Utvikler, stopp registrering. Nå skal vi se om den blir registrert. Går vi inn i den, da får vi opp et programmeringsvindu. Vi trenger ikke å sette dere så veldig mye inn i det, men her er koden at i den aktive cellen så skal de sette inn like today eller i dag. Nå vil du sjekke om din makro vår virker. Du velger en tom celle. Trykker på utvikler, makroer. Velger den makroen vi vil prøve, trykker kjør. Og ser vi at den fungerer. Men vi vil at det skal være lettere. Så vi vil sette inn en knapp. Det gjør vi også under utvikler. Sette inn aktiv X-kontroller og kommandoknapp. Marker ut hvor vi vil ha den her. Vi vil knytte makroen til knappen. Sørger for at vi er i utformingsmodus. Trykker på den. Og i og med at jeg har vært her og rotet før, så er makroen allerede inn. Men hvis det første gang gjør det, så står det ikke noe der under kommandobutton klikk. Og der setter vi navnet på den makroen vi lager, den vi kalt settdato. Så krysser vi ut, går ut av utformingsmodus, trykker på den. Da får du opp dato. Vi vil at det å bruke sånn problemer som skal være lettere, så vi vil knytte en knapp til den også. Og da tar vi opp makroen på samme måte som vi sa. Registrer makro. Og velger et navn. Og en beskrivelse, hvis du ønsker. Da tar vi opp. Velger den cella, går inn på data, problemløser, løs. OK. Utvikler, stopp registrering. Da kan vi for eksempel endre den til 10 der. Gå inn på makroer, sånn, kjør. Da ser vi at den fungerer. Og så tilknytter vi en knapp. Satt inn den på samme måte. Dobbeltrykker. Og velger Solve LP. Det var det jeg kalte den. Lagre og lukke, og så kan vi sette 10 igjen her. Og se at den fungerer.
Vi kan også endre navn på knappen. Ved å høyreklikk egenskaper og caption.